Ove, passer du? Passer du? Ove, jeg må deaktivere alarmen. Hva er passordet? Natasha! Ove, slutt å mase om hun! Hva er passordet til alarmen? Au! Det er det jeg sier jo, Natasha! Ove, S-J eller C-H? S-J eller C-H? Hvordan går det? Ove? Hvordan går det? Hva som skjedde da? Jeg satte på en sprøyte i bilen min. Hæ? En sprøyte? Ja, men du hadde flaks da. Hæ? Hva var flaks da? Du må ha fått nåla i kneet. Gifta ikke å komme kling. Har du avslørt oss? Absolutt ikke. Har du fucka opp? Det handler om noe annet. Du har ikke fucka opp, men. Diana akkurat skriver et forhold. Han drepte deg litt for å knulle kona di. Ring 113 da! Skal ikke ha politiet opp hit, nei! Vær så snill da, Roger! Jeg må på sykehus! Melk! Melk, neutraliserer gift! Jeg kunne ikke gjort noe annet på sykehuset! Men så gi meg melk da! Ikke gjør noe dumt nå, Ove. Hva gjør jeg selv? Nå tar vi helt med ro her, Ove.